må tåse om øyt. Det Guds løslomodell. Det så øyligt oppi i tøyene at restrukturera seg. På en hatt det rikkar ikke. Det ikke noe effektivt. Det modeller vi har haft, så som møgnhøyden og vi har snakket ressurser, vi har folk her som PR-løyere her, og PR-løyere her, og serfrøyngar, og alle mulige høgt lært folk, til dem som heimamisjonene. Jeg har hørt negva om eldre som har sittet i 40-50 år i en missionshuset. Gremjas om det at det kom menn fra Nesvøk vid stresstasko, og det varst. Fudjar menn og løslo menn og lærter, altså, vi kan ikke 6 år skole her, hesten 5 år skole her, og tog var det ansetter. Og tar kom her vid bovun og lødde av båret, åpna av stresstaskene, og så videre. Nu skulle det alt gjøre så. Nu skulle det hetta brøytas så. Sundagsskole skulle brøytas, og det var strukturellt. Hatta var for 20-30 år siden, at jeg hørte og sa hatta. Jeg sa det sjálfur. Ta jeg hørte tar eldre mennene tås om det, så sa jeg myndene, ja, tar mennene. Jeg ser her. Fra Nesvøk av, eller fra Løslen av, du vorst. Fra Løslen av. Og nå, så jeg var ikke så gjerne 2011, eller hva det GLS, Global Leadership Summit, kallar det da. Jeg kallar det Globalist Leadership Bomber. Globalist Leadership Bomber. Tøy ta bygger ikke av Guds år. Ta vrekar, altså, skriva stendur. Og det skal alt spennast saman under 8 net. Alt vera knutt saman, og alt skal møte opp, øyne frem året, a få bo fra nokron mannen i Willow Creek, eller hva det jeg vet ikke. Øyde ikke akkur sånn snart. Og alle heimeren skal fylgjes ned, eller, ja, jeg fylgjes ned. Jeg omgant veri her, og ferdig omgant her. Jeg er ferdig omgant her. Jeg hever Guds løslo minster. Jeg hever Guds egna blueprint oppa løslo. Vars du ser falskene som arbeider og i fyrtøkken og konsernen og stånen og ditten og datten som PR-løyere og sånt. Det var lært anker modeller at jeg har hørt deg, eller jeg hører deg hvordan jeg snakker, det var at det ting som motiverer folk til vidan, til hjärsta og til utføring. Og du måst kåre deg gjøre noen spørninger her, og så fyller det til ut, så får du vite hva mest vitande, og hva mest eldhoa, og hva mest utførande, og så kan du flokka deg sånt og så, og så løsne kan du få rødt og falskjen inn i rødt stø. Ja, hatt jeg rikkar ut i heimen, og lett å kunne tenke hetta inn i møgnheten og implementere det her. Og så skøyter man ikke på Guds forskrifter i 4 Timotheus 3 og Titus 8. Det 2 høylige kapitler god og givet i sunn året. Skriva av apostelen Paulus, som Jesus Kristus selv valgte å kalla i, og inspirerer til å skrive til og god over, det år som god og valgt og kort, og i sutt år, og to hever hans år i hånd. Du fikk stand opp på postkassan. Du har vattla skott og gjerne, det var ikke vel.
Det var inte till galdande för de allra flesta. Tid om det. Men jeg har de halda ikke langur at Guds år hverskje nok, etla ratt, etla egna til okkara tøy, de halda til at hatt var skriva til en tøy som tingene var ta, men hatt så øyla mannsjavnistisk. Ta øy det vera. Ta øy det vera. Altså, Paulus, han var en gammal dronker her, han var mannsjavnist. Nei, han skriver det som en forskrift, og i 4 Korinther 11. Og han lærer, at det stender som et vers i Guds år, det Guds år. Paulus var valgt av Jesus, og han fikk fra Jesus hva han skulle skriva. Det Guds år, altså, Nya Testamentet Guds år, Guds evige år, 4 Korinther 11. Fra vers 8. Vere tid etterfylgjarar av mer, enn ta en så òsni av Kristi. Paulus fyllte Kristi og i avvisen tingon som han i finnje, som Guds år hei lært han, òsni som gjøte vi Gamalias føtter og alt det var avvist ting som og klett først og i Guds året, og virkelig vi. Og nå har han finnet rett av ljøs i hvert ting. Så sier han, nå pryset til brøver, at det minnes til moin og alle tingene, og halda fyrkjibannene som avhanda i tekkund her. Han avhanda i tøym, hver han finner seg fyrkjibannene fra? Jo, han har akkurat sagt til at han fylte Kristi. Paulus finner visdom, og han sier ærestan i 4 Korint at Kristus tala i ui honom. Og det som Paulus hever finner å skriva til disse her, disse møgnihøytene, og god og valgt akkurat hatta brev vi hatt, til anker brev blitt vekk, som Paulus hever skriva. Men akkurat hese brøvene, og holden av tog som stender ut av hon, det som god vil hava okkon av vita. Og Paulus hei finnes fyrkjipaner fra Kristi som han fylte, hvis vi skulle teka til i konteksten som det stendur, og så oss nere av Kristi. Paulus var etterfylgjere av Kristi. Og så kommer han bare til forskrifter. Hvordan man en etterfylgjere av noen? Så lærer man av honom om man aktar han. Paulus fylte Kristi og lærte av Kristi og akta i han. Paulus hei avhent tøymon forskrifter. Hva Paulus finnes derfra? Fra Kristi og fra Guds år i øtlån. Kristus bor i synen år. Alt Guds år satt og avvitt og ratt og høylagt. Alt Guds år kan brukas så det skal lettast opp og skiljast ratt. Vi bør omgang tøya for ut Guds år til nekka som helst. Aldrin. Vi da var ikke å lære fra høymenom. Ikke opp etter. Nå pryset til brøver at det minnes til moin i øtlen tingon og halda fyrkjipannar som avhanda i tingon der. Og så kommer man til øyna fyrkjipan på en av veien. Fyrkjipan fyrkjipet, eller til sålesna fyrkjipa at såles tingene. Eller såles skulle det være. Og Jesus føren det at det så. Så han sier, men jeg vil de haft til kunne vita. Hvis du fyrkjipa til at ordna tingene, så varst du hvordan det så løs hetta, ikke så, men så. Ja, hvordan det så? Jeg vil de haft til kunne vita at høver hvers mans Kristus, og høver kvinnonar som holdt, meveren, og høver Krists god. God feir, god sonur, Kristus, så tar kristne meveren, eller meveren som holdt, meveren, og under honom konan. God hever en valda pyramido. Og det ikke Paulus har lært. Paulus har lært Guds læra, og Kristus har lært. Bibelen har lært Guds læra.
God brukte Paulus til å lære okkon sina forskrifter, sin vilja, sin hoa. Mæveren høvur kvinnonar. Det grunnleggjande. Hon hever ikkje myndeløyga i mannen, og det ikkje jaunstøv i middelen deg. Det ikkje 50-50. Det helt ikkje 94-1,5, og så knullvast det her. Det skulle ikkje berjast hver og høtte, men høtte. Og tann høverskapen hever vi myndeløyga å gjøre. Konan skal ikkje utøve, eller halda, ikkje prøve på at utøve myndeløyga i mannen. Hette sannløgjen altså. Efesus 5, fra 21. Først sier han, undergjevande til kun sjálvar, kvør fyrir øren og i øtta gods, hadde brøra midlun, vi skulle være undergjevne hver en øren, vi som javner. Men her var vi en løslo, godsløslo, og god taler jøknentøyr. Så vi har vært undergiven, altså og møgnjer limur og en møgnjøyt, og så at undergjeva seg pastoren. Annars han ikke løsla. Manliga pastoren, altså. Guds hyrar menn, det varst du av. Men så søtter man inn av tjunabandet, mann og konu. Vers 22. Ekta konur, undergjeve tikkun sjálvar ifri tikkar egnu ekta mannen som herranen. Han sier ikke om at mæveren skal somlas for undergjeven konuna. Her ikke er være undergjeven hver fri øren og i øtta gods. I vrøvrig. Du sagt angast den i Guds åre at mæver skal gjevas under konu. Du sagt å øveta fer etter fer etter fer etter fer etter fer etter fer etter fer. Ekta konur undergjevet tikkun sjálvar i fyrir egnu ekta mannen som herranon. Tya mæveren høvur ekta konar. Ta løs vi vant i anne. Og fyrir grunn 11. Hette understryka fyrir fer. Og fyrir fyrste fer og i Genesis 3:16. Han sier vi Evo at mæver hennara at Adam skulle stjøtna iver henne. Stjøtna, rule over thee. Rule. Det stjøtna. Som en annan konkur. Tya mæveren høvur ekta konunar, enta ans og Kristus høvur kyrkjunar. Og det han jo. Enta ans og det merker just som. Enta lukka som. Og han frelsare likamsins. Så sier han, tessvegna ans og kyrkjan undergiven ifri Kristi, så løys veri ekta konurnar fyrir sunnen egnu ekta mannen og i öllun lutun. Kyrkjan akta kom bo fra Kristus. Han vil skriva sunne bo her til vigilit, til rotchelit. Du gjever de under da. Du åtta gjerra til gjever de under Kristus. Somulås hever ekta konan åtta gjerra, gjever seg under sin ekta mann. Du skal finna seg en ordentlig mann, ikke gjever seg under åkvart. Ok, nu har vi etableret hatta. Låt oss så færa til 4 Timotheus 2. Nu etablerer jeg bare noen ting. Jeg vet ikke hvordan langt jeg kommer til å tåse, eller tåse kanskje 8 innslag i kveld, og et annet kveld, og kanskje 3. Det er lengt. Du må skilja noen ting her. 4 Timotheus 2, fra 11. Her sier Paulus, her skriver Paulus i en brev til Timotheus. Timotheus pastorer, herre, og i Efesus. Det sier han var 23 år gammal da han ble settur. 4 Timotheus 2:11. Lät kvinnorna lära och i kvirre.
Vi alla är undergivna. Vi låser undergivna på inte Johanne. Kvoi, tu mävren hennar hövur. Tu skal hon vara undergiven. Så den undergivnen har vi myndulöka gjerri. Folk tål sig ikke høyre året myndulöka. Jeg så kunne det var GLS, stevner så galt det vilja. Tid vi kjenner ikke myndulöka. Vi kjenner at det ikke er gods myndulöka. Så var det ikke hva myndulöka til heva. Så var det ikke hva myndulöka til røyna at etablera. Det vil ikke fylja godsforskriften, men hadla det kun et verslig modellon, PR-modellon. Gjør det ikke det? Jeg lukter det. Jeg vet at jeg gjør det. Og jeg vet at jeg vil gjerne bruke og lyka nærsta vita, jo det stender her, men så blandet det sammen og halda at det er bedre. Bibelen er så hon er ikke så fullfudja. Hetta manglar, vi da var røynt det her, hetta røynest vel. Hatt pragmatisma. Hetta riggar, sier dit. Og så solda de teg tingene fra som samtøyen ikke tåler. Hatt for mannsjavnistisk, at mæveren, tog etablerer jeg til fyrst, at mæveren er den øynaste som kan loja. Det er det første. Og det er grundiga bibelst. Tid vita det vel. Tid som er i fjøret i øtlenføren. Men det vil jeg ikke virkjenne det, tog at samtøyen virkjenne det ikke. Tog evnokta det til. Tid evnokta Guds ord, nei, jeg vil ikke nevne det her. Hatt det kontroversielt. Så smulest ånden, så kan jeg ikke smulest mine tåse sjálfur. Jeg må kunne smulest alle tøyna. Og alt skulle smulest, og klappa meg at det var godt, og jeg skal helst være byen attor. Annars nyttet det ikke. Så sånn hoksa folk. Tog det er pragmatikarer. Pragmatisma er en tankegång som sier at hvis det rikker vel, så er det godt. God vet hva rikker vel. God vet hva rikker vel. Lät han bestemma. Lät dere lese dette først og takke ut i øynene. Jeg vil hoksa for kjøtt og hoa leibarfrosten her. Arne, jeg vil avgrøyte det her. Jeg må avgrøyte det her først. 4 Timotheus 2 fra 11 og 18. Lät kvinnorna læra og kvirre, vi atlar undergivne. Men hvor Paulus? Paulus? Putt vi Paulus, sier dit. Det er han som skriver jeg til. Det er han som hørte fra Jesus. Han er med et utvalgt øylet. Jeg vil vise noe som han skal løye for navnsmunds skuld. Og så skriver han, Kristus talar ui mer. Og øyna for sier han, jeg halte mig hava anda gods uisen her. Øyna for ivastan, men allukava skriver han da. Og sjalt man ivaist, så det kom i ui her. Og til Guds år. Hette er ikke ivamal. At mæveren er høver, og han er ved myndløykan, og kona skal tia, og hon skal gjeva seg under sin mann. Og kvinnan som høylt skal være undergiven mannen. Ikke bare som en egen ekta mann, men i øyne for en høpe er det mæveren som skal opp, er større. Og konan skal teka baksetre. Hva vi vuker myndløyka, gjeva seg under og tjena. Eva var ikke skapt til at loja. Eva var ikke skapt til at ordne iver Adame. Og her som Bibelen Chadal sier at Gud skapte Adam i en medhjelp, med saman vi, med akkurat som hetta, med hæsson, med til saman, det akkurat som det luktar jaunstøv. Hva skal med tannpasteren, han slett ikke her. Her stender bare, jeg vil gjøre honom en hjelp,
høskelig til hansara. Og en hjelp under. Hvis du gonger rundan om en og varstar om en og hjelper til, så du tjenare, og han som du tjener, han herre. Mittlen gifta mann og gifta konu medveren herren. Det grundiga bibelst. Og mittlen konefalket som holdt og mannfalket som holdt jo mennene herrar. Tøyr iver. Tøyr under Kristi. Tøyr nast og rang under Kristi. Og i fyrsta lei kristne menn, men annars og i skapanar minstrunum som holdt det så. Og da Paulus lærer om at her, så lærer han om det brøtt og allfevnande. Han sier, medvorin høver kvinnonar, sier han først, 4:11. Og så løser vi om tjonabandet, ekta medvorin høver ekta konar. Tøy skal hon djeva seg under han, så at han høverskapur i Bibelen hever vi myndeløyga gjerra. Det så grundig å etablere at du måste være blindur for ikke vilja virkjenne det. Kanskje blindur vi vilja. Kanskje blindavur av GLS. Det ikke avsannsynligt. Les bare tunna Bibel, og tunni eier være klar, og tu sarst vel. Tunna føresko King James Bibel. Vers 12 atter, men jeg lov ikke kvinno at fralæra, og i kyrkjene. Kvinna slipper, hva skratt? Du slipper ikke her, nei. Du slipper at ha en vittnesbord. Du slipper ha sundagsskola. Du slipper at loja kaur kanskje. Okkur sjåret. Men a læra, nei. Prætika, nei. Du sarst her heldur ikke svart på kvitt. Og i Nødja testamentet at kvinner prætika. Det sarst du ångastane. Aldrin. Du sarst her at her kunde profetera. Døtterna tja Filippus profetera. Men det vittna. Det vittna av at profetera at vittna ansbore. Løytra holde andanon. Men att standa upp som tan løyande, lærande, mynduløygen og i en møynihøyd som gonger 8 og halar alt og sier hendan vi færa vid, hette ta ratta. Det skal være med som gjør det. Men løyvi ikkje kvinno at fralæra, etla at tilrena mynduløyga iver mannenon. Kvinno, det vil si øyn for kvinna. Iver mannenon, det vil si øyn for manne. Øyngen kvinna, skal tilrena mynduløyga iver mannenon, det vil si mannfalsjenon. Der skulle allar halda munn og djeva seg under mennenar og gjennom kristnare møynihøyd. Men løyv ikkje kvinno er fralæra, eller at tilrena, færens her myndløyga, så er hun tilrantan, eller hava dummer, blinder, drumpar, giv myndløygan opp i hennara hendur, giv møynihøydna iver i hendurna av en kono, og gjerra der til. Så har det givet møynihøydna ur og borstur fra Guds minstre, iver til ta veikara kjere som Guds år kjalt sier, ikkje øyra løya. Hvor løyer ta? Ja, ta løyer kanskje konan og i et stort tøyarbil, men Satan kommer kjøtt og frøstar henne, og så løyer konan og Satan. Mark my words. Ta kommer Paulus inn til her, bøyna veien, tøy sier det, tøy det vøytet her.
La meg lesa 12 atter, men jeg lov ikke kvinnu at fralæra, eller at tilrena myndeløyga iver mannen, men av være kvirre. Hva at merker være kvirre? Det merker at halda munn. Tog at Adam var fyrst myndavur, sujan Eva. Han teker randje her. God skapte Adam i suyne mynd, og så sier han til ikke godt han rønnsmattler, jeg vil gjøre henne en hjelp. Og han skapar honom en hjelp, som ikke lykka som han. Mævren skapt ur Guds mynd. Konan skapt til at behea mannen, at oppfylla hans tørv, og han òsne at verja og føa og klea og elska henne. Så det her, hon skapt til å hjelpe honom. Være honom hjelp, og en tjenare. Tjenare. Tog at Adam var fyrst myndavur, sujan Eva, til setter han fremre. Han var fyrst myndavur, sujan Eva. God skapte ikke Evo til seg sjálvan. God skapte Evo til mannen, men God skapte mannen til seg sjálvan. Tøyer han over i rang. Konan var skapt fyrir han, tøyer hon under honom. Skiljer du hatta? Hatta skiljer til fullnar, og hatta øye. Til at Adam var fyrst myndavur sujan Eva, så sier han ekka øyla viktigt. Og Adam var ikkje tøypavur, at tøypa til at lumpa, lokka, forføra. At tøypa. Adam was not deceived. To deceive, det vittløya. Det alt det her. Jeg har også brukt året tøypavur. Men kvinnan, verande tøypa, vær ui misgjerne. Ormeren kom her, han sa det i bæge. Hver før han etter? Han får etter til veikare kjærnen. Bøy nå, la meg prøve henne. Snakka mildt vi henne, og snakka. Og hon gjør det som ormeren sier. Og så for kvinnan til mannen, og han elskar henne, og gaua, altså, ja, hva sier du? Åtst du her, og skal jeg ete? Ja, han er så mildt, og så bleitur, og så gautryggven, og alt i fri henne, så at han. Hans problem var, at han elskar i henne for negv. Han elskar i henne egentlig, lukka negv, hvis ikke møyr enn god. Hei, han steg opp, og bare minst til, men god, som iver mer, som tilby og tjene. Han sier til skulle ikke ete her av. Hæsen, du kunne ete av øteltrøven utan hæsen. Hæsen skulle du ikke ete av. Og til det ete av tog, skulle du visselig dodja. Ormeren koppar de av, og bronglar alt, og ronger alt, og sier, til skulle ikke visselig dodja. Men ta skulle det greie være oppleten. Og hon tror tog, så er det hatt det var kjøtligt. Og kvært utstralet frukten av trænen. Det var gaffer i egene, så godt ut. Og alt sånne vøker. Og godt la jeg var en visdom. Særlig han kunnløyga. Særlig han kunnløyga. Særlig han GLS. PR-løyara. Starfsfolka løslo modell kunnløyga. Guds ord har vi ikke bruk for mer. At her vi at mennene skulle løye og tar skulle være så høyleier og ikke baktalende og elskere av gav mannen, ikke slåere, ikke fallen til drikk og ikke alt det her, hatt så trivialt, hatt så gammalt, hatt så primitivt. Halt det tid. Det viser meg til at de råkner slett ikke
Guds år som Guds år. Til råknar det ikke som hansara vilja, hansara åpenbæra vilja, og hansara definitive vilje. Ja, vi kan ha hatta for øyra. Vi kan ta hatta vi, det som okkun damer, det som passar til samtøyna, men så blandar vi det og på i et modell som har rikket øyla vel her og her. Han PR-løyer her, han har 600 folk under seg, og det rikker øyla vel. Og han får 3000 mannen. Han er akkurat ferdig på 35, til han klarer seg så vel. Jeg sier bare så. Det kan være hver som helst. Jeg må ikke vinne kan avvise han. Men jeg vet at dette støvan utom alt landet det. Og jeg synes ikke godt og jeg sånn. Jeg synes ikke bæra vannvering for Guds åre. Jeg synes ikke til at det vender gode, da det vender Guds åre bætje, så vender det gode bætje. Og et vers som kommer kraftig til mot til banna over han som har holdt til armsyn. Men hvers hjärsta vuger fra herran. Men så sier han på en at han har signa over vært han med som trøstar herran og hvers allit herren Trøstar du av herran og herren til allit, så bytjer du av hans herra år. Og juli 2016 ståna vi denne førska King James husmann i høyt. Vi bare tvær trutjer enn det bare menn. Fina slav tøy. Herren akkurat mittlun. Men jeg kan lova til kun at her kommer ikke nekka konefolk hverst jeg sitter som eldste, edla som degnur, edla som hyre, edla som lærare, nekran tøy. Ikke lunch med livet. Jeg kan ikke tenke meg avbyrd av hva folk gjør at det er ferdig. Men Moses, han setter jo av oss ting ut i korset, så som han finnes fra gode. Og god sier vi, han legger hender av Joshua. Og Joshua får så, men ikke til Joshua. Han fyllde Moses i alle stedene. Sett og boja jeg etter henne her, for nian av fjallet boja jeg nian fire fjallatindin etter henne, alle togene. Og ta i Moses for inn i tabernaklet, ta boja han utanfor øysene, alle stedene. Guds løyeremønster. Det er det som vi tar så om i det. Og i kveld. Ja. Kvinnan verande tøypa var i misgjerene. Hon var tøypa. Satan lokka i henne. Og hver og i Bibelen sørst du til at altså i Nya Testamentet, sørst du til at kvinna kommet opp på toppen og ferdig løya og en av mine høyt. Hver sørst du til? Sørst du til nekast den i evangeliet nå? Apostlasløvene, brøven Paulus her, du sørst ikke finne ut i åpenberingene. Og hun vil kalla Jezebel. Hun kallar seg selv en profetinno. Åpenberingen 2 fra 18. Og engelen til kyrkjen ut høya tøyre og skriva. Hese ting sier sonur Guds, som hever eie sunne løykane lå av elte, og hans føtter løyker føynun kåpare. Jeg veit verktøyne og velvild og tennast og trygg og tolme av tøyne og verktøyne. Og henne systu at vera fløyre enn henne fyrstu. Hevast hetta, jeg hev nokkur fa ting i møtet her, av tøy at du løyver. Du løyver. Han tog seg til alle kyrkjene, men han tog seg til, hans brev var sendt angelen og kyrkjene til at angelen den egentlige pastoren. Og den pastoren er veldig medvur. Paulus stående i alle kyrkjene, han har sett en mannlig pastor hyra. Brev har vært, Johannes skriver brev ut i Patmos, og han kunne borda til en avvisan mann i Tyaturo.
Og han leser det her, jeg har vi møtet her at du løyver hese kvinnene Jesubel, som kallar seg sjálv en profetinno, legg så mest til hva stendur, et fralæra og et tøla. Æra Bibler sier bare at læra og tøla. Men her stendur at fralæra og at tøla. Det var sett fram som tvei ting som Jesus hever i møte mannjøyten her. Det første var at de løvde Jesabel er fralæra. Her var det langt og færens skøy, men til i møte Guds åre. Til langt åpenbæra i Guds åre. Vi fyrir at du måtte just tvei, vi løste Janne. Paulus, hva er han? Han som tittar alt vannvira. Hans gamle drongren, hans sure gamle drongren, som aller helst ikke kunne orska for ikon, som aller helst ikke orska for ikonefalskje. Jo. Han elskar bara god møyr. Og jeg elsker øysene god møyr enn nekka konefolk av klautene. Nei, skilt av det er ikke han klauto. Det er en pizza. Hatt så gammalt som honker vi er ikke han klauto. Vi er en stittlare, fastare, avvigeligare, rundare gjør, men hon er ikke rund som en kula, men hon er rund så. Vi er fast kvalvivisar. Ja. Som kallar seg sjálv en profetinno, et fralæra og et tøla. Ta en var sloppen av fralæra, så får hun tøla. Tøla. Tøla, til akkurat som et tøypar, ikke det? Sørst du, og hver tøypa i Adam? Eva. Djevelen tøypa i Evo, og Eva lokka i, eller snutti, eller fikk Adam at falla. Årsak av tog at han var en bløyta. Han var en skøndel. Han var et skvatt. Det var ikke med over ugenom. Men det var med over i Paulusen. Så du til ikke med over ugenom, utan du var rattliga og rattan hatt undergiven Krist. Så er ikke med over ugenom. Det kan du vise der at han har, at er du ikke undergiven hesa forskrift, så er du hverst andaligur, og heldur profetur. Jeg kan prekva der da ut fra Guds åre. Jesus sier tvei ting i møte til Tøyro. Møgnøyden her og pastoren her, at han lovde en kvinne å lære av det første. Bare til. Her var det langt og færre galen. Og det er Bibels rett ved akkurat lista, og 4 Timotheus 2:11. Så du, alle disse tingene bytter akkurat annet. Hette er nekka som kommer sammen som en fjall, hette er hatt og hatt. Du legger støynene, og så bytter du opp her. Hette er avvikelig, og så kommer det opp. Så sånn bytter du Guds møgnøyde. Du bytter ikke Guds møgnøyde ved å spenne heimen og møgnøydene sammen, og bjaua omkring store navne, omkring fra Silicon Valley, eller omkring Condoleezza Rice, og njal sånn her Jurus. Forresten her mannen, okkurt edle godsbaten, okkurt veletna handelsfolk, eller stjøtmålamann, eller okkurt, så får vi alla gott som møgnøyd, og alt det til businessfolk, alt det veletna flotta putra patche inn her, tvåst, alt, og så skal alt bæra, og så får vi det kristna vittna hikt, ja, men ikke, nek godt, så er Satan. Han fær nek godt, nek, somt og kanskje det mest edlige godsbaten som finst,
som onkur hever ivet til å komme vi. Kan du ikke fortelle om ditt arbeid her ivre? Hvordan det gonger her, og så at det her. Og så kommer onkur opp og vi har noen modeller om, jeg mener, det er jo Globalist Leadership Bomber. Det er jo det øyder, skjønner du? Global. Da jeg har i året globalt, så det politisk størst. Bare ta året, at det er globalt. Det er politisk størst. Og det skal nok være økumenist. Det økumenist, så ganger strangeren bønt til Vatikanet. Og så det jesuitter og lorstendar som ute i heimen og halda i alla strengur og få alt det i gongt og sette alt i gongt og få omkran pastor her, omkran stauran megakirkepastor i USA. Få handan, og nå har vi trutjar. Ordentlig vel etne, nå får det til gongt, og så køyrer vi det, og så står han av denne heimasøy og får alt det køyre. Hatt det. Men så fer folk fra Guds klare forskriften, da det krøkt og i nøsene av Satan, og han forhalande vittikon. Og en æra løy enn Jesus hever sett ut i korset fyrdikon. Tan løy Jesus hever sett ut i korset, og en ratteliga grøy. Og jeg ætler meg i Jesu innsløvnen av færre djøknen, alle de forskriftene som God sjálfur hever givet, og i sunnen året, om biskopar, en biskopar en pastorer nummer 8. Man kan si at det en første pastorer. Og hirar til kanskje neste pastorer. En biskopar det kan være en som hever vært hire, men nå eldre. Han blev så en av eldste ranen. Eldste rai tar som var kanskje vi tar i møgnet den ble grunnlagt, og tar alle menn. Her ikke et øyneste konefolk og i ranen. Ikke åt. Guds år sier det tar menn. Og så for Guds år at hos som til at lykkeløs skulle koner tar å være. Så. Så då du har lesa og hev du en høyla som iver høver rikkar og hev du hørt det som jeg har sagt vitt her til om Guds valda-pyramid og at Jesu Kristi apostel nummer 8 Paulus Jesu Kristi apostel nummer 1. Han oppom Paulus oppom Peter og Johannes og alle hinner. Han sier det sjálfur. Han vil ikke røsa seg, men han sier at han har gjort negmår enn alle hinn til samans. Tar seg ut opp i Jerusalem og trilla av tumlar og gjør en rai her. Og for jeg lett å komme ferdig og en tur her, og man etter nekra bygder her, og så atter igjen. Jeg vet ikke. Jo, tar skriva og alt det der. Men Paulus, han fjør. Det kostet jo alt, og han gav alt opp. Og han fjør, og han stående i kyrkje. Han stående i møyr, han vann fløyre fire Guds rujt enn tar alle til samans. Men så sier han, det er ikke men Guds nøye vi mer. Paulus var en profetor av første rang. Sars du, alt Guds år, du leser om Paulus har skriva 4 Tessaloniker brev 4, om Guds borstrykningen verer, ræfylkjan her, til deg og fyrst, til som sov i Kristi, så han skulle vite som etter, sammen vi tar en være riktig opp og alt det her. Det er Paulus. Og hvordan Jesus, vi bjersløygan av sinne kom, skal tøyna, her som vanta, that wicked one, og i 17. Tessaloniker brev 2, ta han kjemur, så skal han sære bjersløyga, han sære skuinande bjersløyga, skal tøyna antikristi og alle hans herre. Og til ui tog jeg vidt være ombrøyt. Du tan bjersløygen, han skal få andre smelta og okken at ombrøytast. Det som nær her. Hvordan så verer til å få det suttja? Nå hør meg her. Hør meg her. Og jeg halte jo av fram.
Nu får jag till 4:14. Och samma dår, så du, det är inte bara 8, det är inte bara 2, det är hatta och hatta och hatta och hatta och hatta och hatta och hatta. Jag kunde fortsätta och fortsätta och fortsätta. Och det gör vi så. 4:14. Fra 4:30. 4:14. Til Møgnjøyden og Korint. Vi tar akkurat vært i jøkken 4:12. Nøygavner. Ja, det er nødvendig nøygavner. Yes, sier pinsaner og karismatikerne. 4:13. Ødel sier yes, enda baptistaner og høymamisjonsfolk og alt. Og 4:14. Ja. Hvordan dette skal brukes til Møgnjøyden, en profeterer sen, og andan til profeten er undergivner i for profeten og bla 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 bla. Og da du kommer til vers 34, ta lukka ditt egene og munnen. Jeg har ikke hørt en mann prætika om det her, nekrandu. Og det sier meg til at det er ikke tan øynaste profeter i middelnukon, ikke øyn. Kvart i middelpinsaner, etla karismatikarnar, etla middelheimamisjonsfalki, og vattla middelbaptistanar heldur, tar tål at det heldur ikke for vel. Hette er et brott som man bare tåler tar man hever ordentlig følt hva det kostar. Utlækka av kanska og fullstendig, altså en undergrunns tjattlaramøyne høyde, du veist. Så opplevde god slug ting som hetta fyrir øynene. Særlig at det kost øynene, man stod vi hetta og stod vi, jeg stod vi hetta ut i skåpen en ta. Jeg sier at her, vi tar eldst du her, og i tjattlaren og i misjonshusens skåpen. Thomas Joel Askan var høysten her. Jeg skriver dem 6.9 og brev og lest opp for dem. Det var om Loslo. Det var det gode, akkurat det jeg visste meg til. Og så gjerne tar det så koster jeg meg en øyla rikvo. Det er så øye det. Så kan jeg prætika det. Jeg øye det år, jeg øye det øymer. Du gjør det, du er det for å gjøre det. Og det føler du også. At det året er gjør det til er i ande og kraft. Du blir sannfører av det, det vet du vel. 4:14 fra 4:30 til 8:30 heter Guds år er lesefirdar. Lete kvinnor tykkara halta tøgn og kyrkjennom. Jeg har hørt menn siteret her, og det var nu i fleste 15 år, jeg minnes menn færa til bibelleksikon og bibelen, her handler leksikon, det er pura rastleiser, hvordan skal det forstandast? Så færa det til falkalufsfrøyngar og frøyngar, er borteforklara Guds år. Jeg får omgang det. Jeg sitter her og leser det, og jeg vet, jeg har lykkes som hatt det. Hatt lykkes som 4:11. Hatt lykkes som 4:2. Og nå er det her 4:3. Og Efesus 5. Og Kolosser 3. Fra 18. Her som Paulus atter sier, konar skal være undergjønner, til mævren er høtte, ditten og datten. Og 4 Peter 3. Øysten her. Mævren er høtte, hun skal kalla han herra, og lukka som svara gjør det, bla bla bla. Og så kommer det ut i oppenberingen av 2, Jezabel. Jeg har møtet her at løyren er læra. Og at tøla. Her 2 ting, læra og et. Et læra, det er 8. Det stendt som 8. Og et tøla. Hvis hun ikke slapp å læra for det første så hun helst slapp jeg 12. Og Paulus sier hvor han ikke løyv kone at fralæra. Det er tog at hon var tøypa av ormenen. Tog er Paulus bare ikke alt av der. Og tog er det så øyne for i Bibelen sørst at kvinner kom opp i løyerskap, så fæne leiser på en av veien. Tog er så fæne som er i djevelen. Men det er sagt så ljøtt som det kan. Kanskje et ljøttere. Ja, men altså, det er så ljøtt.
Ta øye ta året oppe på det. Ta øyer ta året oppe på det. Lät kvinnor tyckare halda tögn. Kunde sagt halda mun. Hava klister, lät kvinnor tyckare hava klister för munnen i kyrkan. Lät kvinnor, och det är inte bara, och så har vi hört och fortalt att ja, samfunnet är så där kvinnor så här och män så där folk för så snart var det synagogen och så snart är det synagogen ännu det att det göta dem som skunner jöknon och att det var tankegången. Det är gott så. Glöm allt det svassig här. Det är gott så. Och läser du allt från 4:30 till 8:30 så särskilt du vad det är en forskrift. Og du har langt til at det henger sammen med alle henne som jeg har nevnt. Det sammenhenger øyes ned. Og dette godslæra biblioner. Pura grått. Det kommer ingen kona å lære meg et år i biblene. Nekran tog. Og er ikke pastor av nekran møgnighet, som nekran tog, som hever øyna konu i historien, som hever øyna konu som lærere, eller kvinnliga pastor, hver en av føytere jeg stryker over alle møgnighetene som er. Hun har grunnleggende ånga respekt for Guds åre. Og her er ikke øyn profeter inne. Jeg tar for det så ikke nå. Lät oss börja atter. Lät kvinnor tycka det halda tögn i kyrkjonen. Det är inte löfttömna tala. Det är inte löfttömna tala. Men tömner boj att vara under luttne. Luttne, sagst du? Har du hört det för? Luttne. Undergivnar. Tömner boj från kvar från gode. Från början av. Hon är inte skapt till att löja mannen på några måte. Tömne boj är vara under luttne, som ösene lauen säger. Då han säger lauen här så är det Moselau. Moseböckerna här. Lauen säger det här. Säger lauen att här. För det första Mosebok 3:16. Lauen säger det här. Vi kvinnorna säger han, är väl störliga markfald att hun sorg och hun fram ling. Och i sorg skall du bära fram böten. Och hun tråd ska vara till äktamans tuns. Och han skall stjötna ivet här. God säger det vi henne, han ska vara till höjd. Och ta Paulus lär om sig ting, ta för han det inte bara atter här till. Han för det atter till skapanar ordningen. Skapanar räffelgerna. Mäveren fist, tunnast konan. Tog jag med över myndlökan. Färdigt. Det är inte islam. Det är Nya testamentet. Det är nytestamentliga kristendomar. Och det är den enaste kristendomaren som är kristendomar. Det är bibelsk lära. Tøymen boj att vara under luttne som ösene lauen säger. Lauen säger det ösene. Men här är det Paulus som teker pennen upp och skriver hes i årene och en brev till Mönjöd och Korint och i nytestamentliga tog och ta över givet honom och ta läsa det upp och ta år till finko skulle sådla så implementeras torramidlun. Så hvis jeg til lyser bare hvordan samfunnet var ta, hvordan de hoksa og søvan og frøyen og alt det her, folkalusfrøyen og alt det her lærer, voisrokkene ståsene var, nei, vi er slett kjær. Vi er bare støtt vi skrivastentur. Skrivastentur. Det er det eneste som jeg kan si. Hvor er det? Og om ter vil jeg lære nekkan lot, hvis ter vil jeg lære nekka som helst, let her spyrja sunnar ekta menn heima. Til jeg til en skam tja kvinnuna tala og i kyrkjene. Der skulle ikke røysa seg opp og tala, ikke læra
Ikke utøva myndeløyga. Ikke tilrena myndeløyga. Ikke tala iver mennenar. Lukka som, la meg læra tikkun. La meg setta tikkun på plass. La meg røysa meg og løye alla mennenar i møgnhøytene. Jeg fylgjer der ikke til heks. Jeg har mot høtt til Kristus. Og her er en kone, så er en under meg. Annars er det alle koner under meg. Ja, ta lære Bibelen. Fyrra grunn til etlo, vi løste det börja vi. Han tar om kvinnorna og mannen. Det vil si konefalche og mannfalche. Konefalche er under mannfalche noen. Så sånn varta inntil for forsvaren søgjane. Iver alt. Konefalk, så sånn konefalk. Ja. Og her ganger det konefalk, hvordan sagt det? Ja, men det er jo i kjøla. Og her fyrir mevur. Han stendur skrittar, han gyrir seg, og så fer han glorvande om han etter. Kuipatna og gommeskaun, spøyter. Han passar teppen, og så fer han. At han mevur, han skal takka feila, han harska i. Og spøyter. Om tar vil læra nekran lot, let her spyrja sånne ekta menn heima. Tog jeg til en skam til kvinnerne tala og i kyrkjene. Det er ikke bare falkalvsfrø i Øtlanda tvatl. Det hongur saman vi ødel vi da lise her til. Øysene fyrir Timotheus 2. Og fyrir grunn til 11. Og nå øysene fyrir grunn 14. Og Genesis 3:16. Åpenberingen 2. Og fyrir Timotheus 3. Alla forskrifterna om biskopen og eldstar og degnar til menn og kondar det skal være så. Det var helt nekv. Men han ramstan stender helt ikke ansmøll. Det var alla ramstarna omatur og i Titus 8. Akkurat det samme. Paulus tog seg ikke så og så. Han tog seg så. Han visste ikke tingene. Hetta ein reiur travur allan vegin, han vøkur tvørst til høgkutla vinstru. Kjenner disse tingene her, og øttest bæra. God, vi øttest hans år. Ta jeg sier at i føreske King James husmøgnøtene, vi ikke konfalt nærkant som taler, eller lærer, eller sitter som eldst, eller degnur, eller nærkant som helst. Det kunne genge her, og komme der inn, så skulle det ha oppi høtten noen, og så skulle sitte tia og lusta. Så det ikke mannssjåvinistiskur. Ikke en gang. Og hvis jeg har en kone, så det en under meg. Det ikke mannssjåvinistisk. Det bibeltrygg. Og bibeltrygg øtte for det gode. Det ikke var gode rett. Ja, god veit hva han sier. Og han har givet meg det her, hvert år, rett ut. Da veit det sjalvor. Ja, vi tøyta sjalvor. Vi do i engst til fullnar. Jeg bo 5,5 år i Hetlandet. Og 6 år i Øslandet. Lukka fortelja åt. Jeg hei bo 4,5 år i Hetlandet. Og jeg kom heim fra Øslandet og i 96. Jeg gikk 4 år av skola og i Reykjavik. Og god sendte meg til Hetland så 1,5 år av smuja og evangelisere ut av gøtene. Og nattena fyrir skulle jeg sted, så drømte jeg til at jeg får ujana tuffler. Annar fødren var nummer 6, og hin var nummer 5, og jeg Jack. Annar tuffler var nummer 5, og hin var nummer 6. Kvært var kvært, han minnes det ikke. Men
Og jeg gikk her i Lærvik, og jeg gikk at i galven, vi gjør det et husestand og løtt og tre, jeg visste slett ikke hva vi skulle gjøre, jeg visste bare at jeg skulle smuja til en eldre mann. Men det sørste var så løtt og galv, ja, og polera og det nye, det var norskt tre og alt det der. Men så kom jeg hjemme til Førjar, og jeg arbeid 3 år i Førjar, så flyttet jeg etter til Oslands, og bygde 3 år i Akerøy. Og da jeg så ferdig i halt ved Bibelarbeid i 2008, så var det 2 ting som i mer var rettelige etablerende. 5 år i Hetlandet, og jeg har bare bodd 4 år, jeg sier 5,5, jeg måtte akkurat 5. 5 år tilsammans i Hetlandet. At da 4,5, det skulle opp på 5. Og jeg har bodd 4 år i Oslandet, og jeg skulle ivrat det her, 3 år trett. Da jeg bodd her 3 år trett, da har jeg bodd her 6 år i Oslandet, 5 år i Hetlandet. Hetta var for at lære meg og bygge at legge til å med fullkomlige. Engst til fullnar, oslengst til fullnar, oslengst til så ringmål. Da du vil bo i 6 år i Osland, så do du oslengst. Ta du som ungling har bo 5 år i Hetlandet, så do du engst, du glemte omkant. Og hvis du, jeg har ikke bo i Hetlandet siden 45. Dette var så i 96, jeg for 12 år 17. Og da jeg var i Hetlandet i en måned eller et eller annet, så får jeg tåse vi med sjåvan enskun. Jeg tåse jeg enskun i dreime. Så jeg do i engst lukka vel som først. Og i 98 fikk jeg en tuffler. Og i Jallagau. Jeg omgang ikke tufflun, da fikk jeg en tuffler. Nei, 2008, ta år jeg begynner jeg tog av Bibelna, fikk jeg mine første tuffler, tog sier jeg til. Jeg begynner jeg ganga tufflun. Og så gjerne hever det korset i meg. Hikk, 6 og 5. 5 år i Hetlandet, 6 år i Oslandet. Tufflenar. Hette og ta du gangur, du først omgang utan du gangur. Og anna bøyne først, hitt bøyne atana. Så sånn flyter to til. Og i bibeltøyngar arbeidene var det engst, førest uslengst, engst, førest uslengst. Førest bare her nere, bøb. Det som telt som stender her. Uslengst til lukka som bare det samme, men større. Førest uslengst har vært her oppe bæge. Så har aldri gingi, og førest minka og sjunka. Så det her. Uslengst enn her. Så at for jeg kunne tøya Bibelna klassiskt og rett og fullt og nuansera vi öllund rett og fyrirsettingun og årun som sier akkurat, ikke bare heltena, ikke hese heltena med mangla hatta, men ordla, alla tøyna, fytla, vi rettar massa fytlu, rett konsistensi, så måtte jeg doa først ganga 2. Uslengst først ganga 2. Og så kunne jeg standa inn i ut i uslenska, men som føringur, og tåsa førest, men vi relasjon og saman borde vi ta større. Så kunne jeg tekka førest, og litta førest opp her, og i relasjon til det enska som sier hatta, som jeg ikke bare har lærstisk folkeskolestudent, og jeg bor her. Jeg øyer det. Jeg bor her. Jeg øyer det. Og her en 500-600 arkaisk, det vil si, fåtten år i King James Bibelene. Jeg har en åralista etter David som har givet en åralista ut ved arkaisk år i 600 år. Og alle de årene jeg forklarer her, og jeg lærte meg de 600-600 årene akkurat hva de merskja. Så det ikke et år i King James Bibelen som ikke skiljer. Ikke et.
Så snart kunde tuja King James. Rönt rätt. Boja lukka. The King James Bible Companion. Over 600 archaic words defined. David W. Daniels. Han arbeider av Chick Publications. Oraliste i alfabetiske ordan. Alle gamle årene forklarer jo en linje og hver det standa første fornevnt. Det er godt skil hos den amerikanske baptisten. Men damer der særlig, varst du, og ta i tås om hos tingen her, hvordan møgnjøten skal skipast etter godsåret, så det øynaste stedet jeg gjør er å se til å implementere til i amerikanske Baptist churches, independent. Jeg mener ikke vi Southern Baptists, jeg mener vi Norran fyrir her. Ikke the Southern Baptist Convention. Det kan luknast vi babsanar i fargjum. Halv utvattnair. Men det mener vi independent Baptist churches. Det er særlig kanskje kyrkjan her, tjåhasen her, Charles Lawson kanskje. Og annars nekvar King James sjálvstyrande kyrkjer i USA, her sarst du sarst en pastor, og du sarst eldstar, 4, 5, 6, 6, og ofta sida tør 18-4, og i stålen her, eller stålar setter her til tør. Og tør som skiftast om å tala, men pastoren talar mest, og torgera et annet torgera teater for å nek ut av gøtnar. Pratik ut av gøtnun, vi bannar og alt det her. Halda utemøte og òsne vidja folk. Og benko på horar og vittna og sort. Det ting som òsne har gjort nekka av. Og tjakken tøyna. Vi fer aftur til 4 Korint 14. Fra 35. Om ter vil læra nekran lot, lat her spyrja sunar ekta menn heima. Du gaue. Det som pastoren talar om her, hva merker det? Tog jeg til en skam tja kvinnon at tala i kyrkjone. Det stender altså her. Så sier han, kvært kom Guds år ut fra tikkon, etla kom til tikkara øynans. Jeg halte han tåsa vi kvinnorna her. Kvært kom det ut fra tikkon? Kom nekka Guds år ut fra en kvinno? Nokkur bok i Bibelen skriver av kvinno? Nekka at de store profeten om kvinna? Nekka at de luttle profeten om kvinna? Johannes Døyberen var han kvinna? Tar 12 apostlar lamsens tar kvinner? Så valgte Jesus her Paulus. Og han sier om seg selv at han var som en føtter utanfor tog. Føtter i autog. Men han var så føtter. Var han kvinna? Nei. Og så leser vi til at tar som skulle slippe at lære og løye og tale og alt det her. Det er menn. Og nå varst du også kvui. Det er kvinnan var tøypa. Og hun hever ikke myndløyga fra god til ivemannen. Hun kan bæra sånne møyning ei mjukelig fram, kanska. Ei mjukelig. Kan ikke bæra det ei mjukelig fram, så kan halda munn. Kvært kom Guds år ut fra tikkun, etla kom til tikkara øynans. Kom det ut fra tikkun?
Det kom til tikkere kanskje øynans, til du så råa ryggar. Så sier han vers 32. Om nekkar mevor halde seg sjálvan at være en profet, heldur du det være en profet, og en mån i høyt, og til du farner at djeva vald til kvinnenar. Kvinnenar skulle helt helst, kvinner i styr noen, og kvinner lærer og pastorer og alt, akkurat det samme. Hatt av et lærst av GLS og Anders Nesvik og samtøyene og sånn, ja, at det her, jo, at det stender opp på Bibelen, vi vet hva det stender, men vi lett ikke ut da. Hører du ikke så råd til at her er? Her stender altså, om nekkar mevor halde seg sjálvan at være en profet, eller andligen, let han virkjenne at tingene som skrivet til tikkara jo bøyene tja herranon. Her halte jeg at jeg ferdig at takka saman i hesningsland. Men jeg har nekva sier trett. Hette altså bøyene tja herranon. Det halte jeg, hvis du hever fyllt vi, hvis du hever fyllt vi, det som jeg har sagt, fra øynene lattjestøyene til nasta lattjestøyene, nasta, og vi har byggt, vi har lagt av grunntallet og isene her, opp etter. At, ja, det bøyene ikke herren, ja, så fløytende det til. Langt fra første Mosebok, 3:16. Og alle med jøkken, alt det som vi har nevnt å lise. Vi har helt jøkken grundig innenfor skriftene. Let han virkjenne at tingene som skrivet til tikkara bøyene ikke herren. Det vil si at heldig to til sjølvan være en profet, eller andligen. Men du virkjenner ikke hetta som bøyene ikke herren. Så du pura fullstendige blottavur for kunnløyk av Guds åre. Ditt hjärsta blotta, skralltømt for godsøtta. Du lykka fallen og vøykur som min fyrste Adam, ta han fell. Han fell årsak av tog at han var bleitur for sin kono, mer enn at han var bleitur for Guds vilja og Guds talo. Det vil si, du profeter og andligur, så virkjenner du at det som Paulus akkurat vil skrive her, hva han akkurat skrive? At kvinner skal halda tøgnen kyrkjene. Og at de ikke er løft å lære. Og hvis de vilja takke iver og spyrje og snakka noe eller ikke, lett oss være heima, lett oss spyrje sin egna mann. Sjur, hatta vært ikke populære mittlen konefalske av å sia. Eller ikke jeg være populære mittlen konefalske. Det vil si at en som ikke kan virkjenne dette, og ikke vil virkjenne dette, at dette som Paulus akkurat skriver til dere bøyen til herren. Han sjølvandi ikke. Han kvarskje profeter eller andligur. Det vil si at Jekvan Zakariasen, han kvarskje profeter eller andligur. Han skralltømmer. Og Simon Jakobsen i Philadelphia, jeg vet ikke hvordan Lorsland her, men jeg kjenner han som en slåskan, halan, han glyr alle veier. Og han har ikke funnet på å tale et år som jeg taler her for det. Og han heldur bare vidt tog som bare oppi i togene. Og tåsar bare fløtaskumma og fromasjo. Og alt det. Jeg vet det. Jeg vet hvordan det Og nå nevnte jeg 2 navn, ja, jeg kunne nevnt til alle stand. Misjonshus her, og til at det var Nebo og alt fattelig
fattlig ut i mannamøyningar. Til færre borster fra Guds års klar og læro. Det det. Du varst at det Og hver vi så støtt, ta i te støvan. Vi suttja te ut alt, at mennene høyra undan, tar som skulle være sterskere og stegi, og kvinner tekka, kvinner har det ikke som sin haksta og innasta dreim langur, at vera gauar, tryggvar, husfruir, og møvur, at røtja heime, og at el opp bøtnene, og det. Det var det som mamma mun gjørte, og omma, og alla konar Ritvuk. Jeg har jo 4-5 viner jeg før og spurte etter. Når man så kom inn, så var en mamma inne, alla stand. Det arbeidslet ikke. Hadde kanskje akkurat varsje arbeid eller et eller annet sort. Det aller fleste arbeidslet ikke. Anker kanskje halvan det ta, men ongen mamma som jeg visste om var ute ur husen og ta i bøttene kom hjem i skola. Og ongen var skiltur. Så er det således hankers familjen sammen, jeg tar seg nekk med familiene, og når ekvelia, innelia, og i Guds hjärsta familjen. Hoksa så la meg nevne 8-3. Hoksa Saul. Hoksa Saul. Hoksa Saul. Han øktaist ikke god. Jeg flenne nu til at Arjen, jeg kom hjem, jeg følte denne båtskapen her, og støtte meg fisk og at nottra, og så sette meg å skrive, men jeg klarer ikke å boja, jeg må ta seg på henne, jeg hei alt. Så sier vi herren her, jeg setter meg, og du må bare løye meg. Og så det at jeg må nevne at her vi Saul, hvordan han finner på fra Samuel, og han var konkur, han var ikke salvaver til å gjøre prestatjeneste. Men han tvinget seg ut sine tjeneste og sitt plass under gode, og han utførte prestatjeneste med en Samuel var borstere, og det var Samuel pura svekker om. Han sinta størlige mot herren. Og til at han ikke akta bøyene bøkstavlige som var kommet ut av munnen av Samuel, at han før etter Amalekitten så skulle de drepe atler og drepe djaurene og ikke teka av fanen. Ikke god, ikke tråa, de skulle brenne det alt. Tar det slett ikke gjørst etter boven fra Samuel, tar det tid ikke fullt, lette sumt av falskene liva, og tid ikke akkurat konefolk og sånt, alt mulig sånt. Og så har han var salvaver til bare til kong. Men vet jeg at Samuel kunne offra. Men det kunne Saul ikke. Og så det til at det skulle offrast en avsand det, og Samuel var ikke kommet, og så gjør det Saul det bare. Sørst du, jeg tås jo tøyne mørk. Mennene øya noe avvist, kvinnene øya noe anna. Her ikke, det gonger ikke iver på en nekra måte. Hatter mansins, hatter konenar. Hever du nekka som helst forstand i høyden, så varst du det her. Jeg lærer det ratt. Og jeg stande vi hette inn på min dodjande det. Det veit jeg lærer det ratt. Og ikke at djeva Guds åre gator til høyendammer. Og at lakka standard fire
för att ge Guds ord bokstavliga gator vad det säger till frafall. Till att det flockas till rastävner här och kvinnor rastävner i Nesvik och där skulle läras att bli som Deborah. Till frafall. Vore dit rattkikajar, vore dit godligar, vore dit brännande av sonnen, så öttavs till Guds år, så var det underkynnar till män, och så lærte de det som Guds år lærer, og det bare ått. Til det var bare øyna roll og fyremynd og i Nya Testamentet til Sara. Fyrsta Peter 3:8-6, les det. Men det vil jeg det ikke en gang. Til vil jeg lujtjas Deborah, og les søven om Deborah i Dømarbøysen 4. Hva stender her? Alt landet var frafallet. Her var en heroaste som het Barak. Og han tørde ikke krutje mot Amalekitten. Eller var det filistene. Men Gud fann bare 8 livande mennesker til hver Deborah. Og hon satt vid et tre, og hon profeterade. Det vil si, hon lærte, hon velløyte. Og så brukte Gud henne at for å tåsa vi Barak at du måste fære og krutjas nu og vinna og utfria falskje. Og han sier, jeg tår ikke utan tusen vi. Til mennene nere i misjonshusen, til mennene, alle mennene, alle sted, utom alt land. Jeg tår ikke. Jeg meldte meg ur styrer nu. Jeg tår ikke. Nei, hatt ikke for meg. Hatt ikke for meg. Hatt ikke for meg. Ikke for meg. Ikke for meg. Og så skal jeg lette dem så stemme, når stemmer bare på et konefolk, gjør tutakava. Hverst tar som stemmer for konefolk å gjøre det, eller konen som sier, ja, jeg vil gjøre det. Ingen av tykkene godligere. Det er konen som sier ja til det. Hon kjenner helt ikke Guds ord. Og kjenner hun det, så vet han kunnløgjen, han kunnløgjen kommer å vittne med henne. Ja, men du visste vel hva den skriver. Og først ikke tøyr, eller nekar vil jakta det. Og så ganger noen år, og så kommer Guds ande, og så alt tølt, Guds tænare, Jesus Kristi folk, tølt ut i a gautaka, sodomi, og kynskifte, og økumenisme, og katolikkerne, og pavakirkjan, og pavakirkjan selv sier seg øya nek til felags ved islam og hinduisme og alt. Hinduistene kunne lære okkur nek, og fyrstu 19 kapitlene i fyrstu Mosebok passar slett ikke, sier Johannes Paul annar pave, og skaparna sjøvan en myta, og hatt en myta, hatt passar ikke, og vi drar ikke ved katolikkene. Alt det her. Starblind og støynbøyt og drusjen. Så at fylgja tikkun nøytakk. Fylgja GLS patjenun nøytakk. Patje tikkun saman. Og patje tikkun ut. Patje tikkun saman og fær så heim og patje tikkun ut. Og patje bøyplna opp. Takk han uras den klara plastepåsan og les. Og les det som her i stendur. Tog at Herren sier at han at varst du Saul sier så vi Samuel Boja, jeg vil fylke at det kan lett å gå nå for å offre, og så teker han i kappen til honom, og kappen til Samuel skrattnar. Og Herrens år kommer til Samuel, så han sier, Herren er skratt kongadømme fra der hentet det. Herren har funnet en mann et sunn hjärsta.
Og det var en annan med fra tog det som miste Saul kongadum. Det hendte ikke samme det. Det gikk han lengt tog. David ble så forfilter av Saul. Han måtte krekva seg i Adullam Hedle i 6-6 år, og det gikk atterfløyde i år han ble konkur. Og så ble han først bare konkur iver hva var det var det Juda først, det minns det var Israel først. Så gikk noen år, jeg halte han var først konkur iver Israel, og så iver Juda, iver Adlenrugjen. Hinner kom og salva han øysene. Men Herren sier her, og i 4 Korint 15, 1 Samuel, det som jeg skulle si, det var til at jeg har ikke skrivet nye, jeg minnes ikke hva det stender om Saul og Samuel. Men tar jeg så skulle nevne det, så bare åpna her, og så hittar jeg her. Og Bibelen bare åpna av seg selv, her som skal. Det hendte nesten alltid. Fra 1 Samuel 15 og nærkere kapitler 8 etter øyne. Vi får lese det nå. Hvis telefonen ikke kjører for å stegge opp til meg. 1 Samuel 15, 11 fra 20. Takk om år herrens et Samuel siande. Det med at jeg har sett opp Saul til å være kong. Tog at han vendur tilbake fra å fylja mer. Hvordan var det hent? Han ikke øttast Guds ord. Han ikke øttast de bøyene grøynelige så som de kom fra herren. Han ikke fyllt dem. Han ikke givet og gater. Det mest ikke akkurat så. Det var sånn utlint. Han rundet det av, og han får nøkelunda tann veien, men ikke just så som Herren sier. Herren vreka igjen. Og Herren kommer også vreka tikkun. Alltid GLS, drukna, herskali og pakk. Til genga vi størstand fer fram i måte tikkara vrætjing, hvis ikke langt vreka. Til at han vendur tilbakar fra å fylja mer, og hever ikke utførst bøyene tja mer. Og til harma i Samuel, og han røpte jo herran alla nått. Vi leser vi her i samme kapittel, vers 22. Her tåsa Samuel og Saul, og Samuel sier, hever Herren ønsmykla frakt og brenni offrun og slater offrun. Saul forsværer seg vi, han hei høyast alt offra. Jeg var offra nekv. Hever Herren ønsmykla frakt og brenni offrun og slater offrun, som at loja til akta rødd herrans. Hva heter rødd herrans? Heter rødd herrans. Hvis du lojer og akta rødd herrans, så du godsøtande. Så du en godstjenare. Så gjør du godstjenast du. Så at loja betre enn slateroffer, og at gjeva gator enn forti av veggrum. Så sier han, til at opprøstur til at gjøre imot i øyne boven. Opprøstur som heksa kunst synden, og troskne som misgjer og avgoda dyrskan. Av tog at du hever havna år i herrans, hever han òsni havna ter fra at vera konkur. Av tog at han havna år i herrans, tog jeg herren havna han fra at vera konkur. Tog ongen sannur profetor, etla andaliur, som ikkje kan virkjenna Guds klaro på, men vil rondja teg til at behea falskjennom, eller ikkje ontjo i hver du fra, eller hva du øyter, eller hva du pentus møylist, eller hva du sprayade det og lette det funnt og køyre for en bil for 800.000, øyrene kone og sånne bøt, arbeid her, PR-løyer, ditt, og kommunestøyren og hæsenstøyren, eller ikke ontjo ut. Og Herren legger ontjo ut.
Du kan jeg ikke legge ut det. Ta eneste Herren legger ui til suttja folk som God sier hetta. Hetta det som God sier. Ja, lett dere lese det og lette det opp og fylja tog. Titta. Du kommer vi en modell i her og kallar det hatt og hatt det rikket så vel og her så er det konsernen her og brukt i Amerika og svørt og her. Ja, hva er det her? Hatt er av heimen. Hatt er mennesker, hatt er heimsynsvisdommer. Vi har ikke brukt vi her. Vi tar Guds ord. Vi tar altså under gode. Jesus sier i Matteus 16, jeg vil bygge kyrkjemøyna. Det er Jesus som bygger sånne kyrkjo. Og vi akta han. Vi finner okkara plås, og han er okkara hødd, okkara herre. Vi gjør det som han har sagt. Og de bøyene kommer jo apostelansere Paulus, og han skriver det nyer, og god og savnet det sammen. Det er her stendte det. Her bøy, og her. Så er det godlig. Så er det til Guds møgnighet. Og til det som jeg sier der, er øyneste sted å gjøre, jeg har sett her implementere, er i American Independent Baptist Churches. Tar som prentar med Bibelna. Tar fyllt hesten ned på punkt og prikk. Og tar lov ikke konvertja tale eller være eldste eller neka. Men det er bare første treit. Så kommer andre ting gata nå. Men hatt er første treit. For i over å være profeter eller andalier, så vil ikke enda at det her. Det er visst du tar eldre av, tar eldre som jeg har snakket vi. Tar visst du av oss nær. Men oi heldur tar fyllt du til fullnar. Og så har vi snakket vi men når jeg tar langt for at slakka, at gluja nær, holdt at vi har trusjen, sier jeg da firmer nå. Jeg vil slett ikke alt du. Upprøstur er som heksa kunstsynden. Tui kalli ofta koner som er ressokkar som ryser opp mot sånne mannen. Jeg kallar for hekser. Så da fløyter jeg tror. Det har vi gjort 100 fyrir, hvis ikke mer. Og det er på det verset her. Upprøstur er som heksa kunstsynden. Ryser opp mot en myndelaga som god over innsett. Og som er rattor og rattvisur. Under gode og gjer tingen i ordentligt, og du ryser opp med honom, og rønner knulva han av. Så gjer det opprørst med gode. Men er det dundrand i øret vurst og så det, så kan du si det. Men vi snakker om grunnleggende ta det er rett og ta det er av gode. Men man gjør opprørst med det. Grunnleggende. Og troskne er som misgjør og avgoda dyrskan. Troskne er som misgjør og avgoda dyrskan. Av tog at du har vært havna år i herrans, hever han også havna terfra å være konkur. Så forsværer Saul seg, og Saul sier vi Samuel, jeg har synta. Du vet, jeg har misbrått boi i herranen. Det passar, jeg har misbrått boi i herranen. Så sier han, og årtøyne, av tøy at jeg øktaist falskje. Her kommer sannløgjen fram. Og akta i rødd torra. Tid øktast heimen og falskje, og til akta røddena tja GLS. Altså en lærd og rødhøttene fra heimen. PR ditt, PR datt. Løyer her. En suksessfull businessman herfra. Etla en som bygde en av møgnøyt opp på 20 år, nå er det 500 folk, og det er et suksess, til at det er så nekv. Men så er det bare en rockkonsert, og trampande ditt, og trampande datt, og konefolk, og alt, hull hei, og støyre, det er eldste, det er ikke mye eldste da. Det er bare støyre.
Og det 50-50. Og det ja, men, ja. Men det har vi, så det bare akkurat tog ser det så. Det noe suksess? Det ikke suksess. Det flopp. Jeg ikke på så, jeg sier ikke hikk hva Jesus har bygd. Jeg sier ikke hikk hva Jesus har bygd. Jeg sier hikk hva mennesker klarer staplet på bøynene. Ta det ble nå desperat. Hikk hva kjøtt kan opprette hos seg selv, eller utrette hos seg selv. Jeg hørte det at det var jo i forskjellen anker kinesisk kristen kom ned til Amerika, og det hadde vært her og vidtje og en tog, så ble det spurt, og anker var ikke for ærligere. Han sier til at hva han helt om kyrkjen i Amerika, som holdt, det var det her til vårt. Han har ikke sett det rett og det beste i Amerika. Her det godt i Amerika. Han har sett der står pinsakyrkjen her og sånn noe. Nei, han sier svær, han undrer seg hvordan mennesker kunne gjøre i seg selv uten Guds anda. Utan Guds anda. Guds ande gonger alltid hånd til hånd ved Guds ord. Tog sier han til at det en som ikke vil virkjenne, at heter du bøyene ikke herren, at såløsene skal det være mellom kinene. Vi snakker om kinsroller, som bøyene ikke herren. Det nekken med som ikke vil virkjenne til, så han kvart ikke antligur etter profeter. Tog sier til, Jekvann Zakariasen, kvart ikke antligur etter profeter. Til at jeg har hørt det from the horse's mouth. Og jeg har hørt det fra mannen som har nøylig ringt til hans og be han om råd, eller skrive til hans. Og Sverige bare til han nøy, altså, essensen ikke kinsroller. Essensen hver mest egnavur. Hver du best, og hver rikker best. Hatt pragmatisme. Hatt heimsins tankegengur. Jeg har sett til onker særlige menn som kommer med i hoa, for jeg kan nevne akkurat i to sambandet. Men jeg har sett, jeg minns onker en eldre mann i Ridvøk som korder rundt her, og minns en eldre mann i Naglivren og ut i Tofton, og ærestene, man ser at har stå som hyrar og pastorer og i nek år, og tar kanskje dotto ikke best. Det ikke til at tar var så rævlig vel skårende for tungobandet, men tar dotto hevast alt. Tar møtte opp til bibeltuma, og tar visst, og tar kunde sia, og tar søtto. Og møgnjøyden hekk saman under tøymen, altså, og vær ått, og før rattan ved. Men tar menneskers liv donaskapet vær ikke så øyligur. Men Gud brukte det. Og man ser det, man kan ikke annet enn, eller man søgner å virkjenne det. Man virkjenner det nå i det. Jo. Tann og tann meveren, han vær høyast alt, setter av gode. Og i sommerføren egentlig at han som versetter, ikke han som åtte versetter. Man ser det. Det var egentlig han som var egentlig godspastorer, men folk ikke har sett neste mann, eller en som var ved søgnet, en som var ganske mer kjøtligere, som teisa og større ui. Men han som egentlig var, det sørst du ganske 30 år søttene. Jeg fyller 84 om en av vik, men jeg så ikke alle tingene. Jeg ble flestur som 15 år. Jeg så han ikke ta oss ned. Beger, Glivron og Ridvøk, alle stedene.
Saul miste kongadøme, orsake av tog at han får ut om sine godgivne mørsk. Det er klart marsk i Bibelen. Klart marsk. Det er første forskrift. Det er det første du skal søtja. At Guds løyarar tar altså menn. Og er du ikke klar til at virkjenne te, som kristen, er du en kristen og ikke er du kone eller med eller ikke sjuk hva du erst, vil du ikke virkjenne te, så skal du aldri være velkommen som limor i føreske King James husmøynhetene. Du har vært av andalier. Du har grunnleggende engagering for det Guds åre. Jeg tar seg ikke om nøyfrelst folk som man ikke vet. Jeg tar seg om folk som har vært frelst og nekv herrens år, men ikke vil kjenne hatta. Hatta skal du gjeras vel svalja, og tidja vel, og eta, og øya uidar. Hatta er grunnleggjande. Hatta var så første innslag om at her, jeg vant i for å gjere 8 eller 2 trett til neste kvalitene. Om Herren gjør meg nøye til tess. Herren sikten til. Amen.